Snart en ener i historiebøkene. Sulkehjulene triller den veien. Eggens seiersrekord. Championatene 13 i tallet. Kanskje troner han alene med 14 når året er omme. Og han nærmer seg virkelig Eggens seiersrekord. Denne sommerserien er en hyllest til Eirik Høytoft. Kanskje er han bedre enn noen gang. Kanskje mer ro i hodet enn noen gang for en kusk som i hvert fall stresser mindre enn før. Jeg tror man kan se det i banen egentlig også i det siste, at han har fått mye mer på en måte ro der i forhold til at han nå er ferdig med den stallbiten som han har vært veldig opphengt i tillegg til å kjøre. Han har sagt opp stallen noen ganger, og til Dale da, som en sånn reiste og hentet oppsigelsen igjen. Så da tok jeg en prosess hvor han endelig nå er det slutt. Det må ha vært veldig slitsomt å være oppe klokka 6:30 hver morgen og ha ansvar for en 8-10-12 hester på Jarlsberg, og i tillegg drive og kjøre travløp på kvelden. Så jeg tror at resultaten i banen, det har nok noe å si for det også, vil jeg tro. Hvordan funker det med Marius? Er det også utfordrende i og med at han på en måte da er han som driver stallen, og så er det jo du som har mest erfaring fortsatt? Det var vel litt mer i begynnelsen, kan du si, men nå føler jeg det fungerer veldig godt. Hvis det er noe som jeg synes er feil, så prøver jeg å gi beskjed til det, men det er jo han som styrer butikken. Ja, det har til tide vært ganske hett, for å si det sånn. De har jo sine meninger, og Eirik vil ha det på sin måte. Han er jo litt gammeldags og skal ha alt. Så gjerne ikke alt sånn med Marius, da, at han er akkurat like faren der. Da. Ja, det må være litt temperatur av og til. Men som regel så går det greit. Altså. Vi har et bra opplegg nå som fungerer, og ja, har en god dialog, så det fungerer veldig bra nå. Han er jo med og kjører, og ja, bidrar med sin kunnskap til å kjenne om det er noe galt eller om det er noe vi må rette på. Så han er jo en veldig hestemann og har feelingen, rett og slett. Det er litt friere rolle nå, føler jeg, for jeg var litt bonden opp når jeg drev inn på banen. Jeg måtte være der mye om morgenen og fôre og sånn. Jeg hadde vært mye på kjøring og var litt trøtt og sleten, kan du si. Så jeg er litt andre og litt mer kvalitetsdagen nå. Jeg er fornøyd sånn som det er nå, men det er klart at jo, kunne du fått fram en internasjonal hest og kjørt den, for eksempel på Solvalla og Oslo Grand Prix og dette her, i de aller største løpet, så er det jo en drøm det.